Hei, jeg heter Trygve Slagsvold Vedum og leder for Senterpartiet. Og i høst så det kommunevalg. Men dessverre det alt for få som stemmer i kommunevalg. Og det synes jeg skikkelig synd. Fordi det å stemme å være med å bestemme hva slags samfunn vi skal ha. Så jeg vil derfor oppfordre alle til å bruke stemmeretten den 14. september. Og hvis du usikker på hvilket parti du skal stemme på, bør du følge valgkampen på en annen kanal. For her på TV Norge du tydeligvis opptatt av helt andre ting enn politikk.